Jeg har tenkt på en ting. Det sånn at jeg plutselig kommer til å våkne en dag og få lyst på camphor drops? Camphor? Eller det sånn at jeg plutselig en dag våkner opp og får lyst til å brodere puter i sofaen? Kanskje jeg en dag ikke vil høre på Metallica lenger? Men begynner å nynne The Taube-sanger? Vil jeg en dag tenke at nei, nå jeg for gammel til å være på Facebook? Jeg må ut i parken og mate duer. Jeg vil jo ikke det. Så spørsmålet vel egentlig, hvordan kan jeg slippe å forandre livet når jeg blir gammel? Du forandrer deg ikke når du blir pensjonist, men det gjør økonomien din. Start planleggingen i dag på storebrand.no.